skole ligger I Tønsberg. Og jeg skal si litt mer om skolen etter hvert. Vi har drevet med iPad I undervisning for alle våre elever. Nå en periode. Men først skal vi bare få en liten intro her. Se om teknikken med videre her. Før jeg kommer inn på akkurat vårt prosjekt på Greveskogen, som vi har hatt over en treårsperiode nå, så føler jeg det litt behov for å presisere noen ting I forhold til dette med iPad. Mange kaller det for et... for et lesebrett, men vi har lyst til å gå over og si at vi vil kalle det et læringsbrett. Denne definisjonen vesentlig I argumentasjonen for akkurat at vi har valgt en iPad. Dette et utvidet læringsverktøy I alle fag og undervisningssituasjoner. Og den filmen vi så her nå en elev som går på som har hatt trening I restaurant- og matfag. Blant annet, vi har også en elevbedrift, hvor de da lager vaffelrøret. Så dette et av produktene som de har laget I forhold til å se en helhet I det å bruke det digitale verktøyet. Ellers så blir man ofte stilt et spørsmål, hvorfor akkurat iPad og ikke Android? Og hvis du som her nå ikke har hørt det spørsmålet før, så vil du kanskje snart komme til å høre det. Du vil også snart komme til å treffe noen som hardnakkent argumenterer at Galaxy eller Microsoft sin Surface, og etter hvert kanskje andre tilsvarende brett, det som tingen. Men da vil jeg at du skal legge til merke til hvem det som ofte sier disse synspunktene. Det sjelden spesialpedagogen eller pedagogen, som kommer med de synspunktene, og som brenner for faget sitt, eller den pedagogiske lederen. De ønsker hjelpemidler, og I utgangspunktet ikke opptatt av teknikken. De støtter seg derfor til de som har greie på teknikk. Nesten uten unntak det forstå seg på det. De som lever ånder for tekno, de som alltid har det siste, og alltid har svar på det meste innenfor digitalt levesett. Hvorfor det slik? Jeg tror det handler om to forhold. Den digitale kompetansen, det et begrep som etter hvert har fått stor plass I skolen. Kanskje alt for stor, spør du meg. Det opplest og vedtatt sannheter at teknologi skal være vanskelig. Ja, så mystisk vanskelig at vi aksepterer læringsmål I småskolen som lærer seg å logge på. Og hvor spennende og innholdsrikt det? Nei, hverken for læreren eller eleven det det. Men vi aksepterer det fordi teknologene har sagt at det må være slik. Ordet digital kompetanse nå alt i alt kommet til å være en liten fallitterklæring. Det har blitt som et konsekvens av at digitale verktøy I alle år har vært direkte brukerfintlige. Dessverre nytter for mange magien I uendelige tekniske utfordringer. Utfordringer som gir en slags følelse av makt over himmel og hav, når en bare har lært seg å ri på bølgen. Dette har vi, etter vår mening, ikke tid til lenger.
Vi må bedrive pedagogikk, og vi skal være opptatt av å gi elevene et verktøy de kan bruke for norsk, matematikk, engelsk, samfunnsfag, musikk. Vi har elever som aldri før har kunnet lage en presentasjon for noen klasse før. Etter kort tid med iPad står de foran klassen og prater og viser ting de selv er opptatt av. Ja, dette er elever som har slitt med store lærevansker og som aldri ville stått frem med noe arbeid før. Og slik det gir mening, det er pedagogikk og ikke teknologi. Ved siden av politisk makt og penger har vi en annen type makt som lett kommer frem i kommuner og statlige virksomheter. Et slikt begrep er for eksempel informasjonsmakt. Du vil finne forekomst av dette i de aller fleste organisasjoner, og det utøves av personer som vet noe som du er avhengig av. Men de deler det ikke ut mer enn de må. De må passe på at de ikke mister grepet. Og IKT har vært et slikt felt for utøvelse av denne type makt. Men det var før. Innføringen av iPad vil nådeløst bety slutten på den lange epoken på dette. Utfordringen er å jobbe sammen med disse kanalene og å jobbe videre sammen. Men hva hele handler dette her om? Jeg vil nå gå litt dypere inn i den materien, men la dette jeg sier nå bli stående. Det handler ikke om teknologi i skolen, det handler om læring. Jeg griper gjerne og begjærlig iPad fordi det er et fantastisk verktøy til læring. Men for 30 år siden, så tror jeg det var BBC-maskin, tror jeg det het, som jeg jobbet med på en spesialskole. Og frem til nå, og frem til iPaden kom, så opplevde jeg at teknologien var egentlig mye det samme. Vanskelig, litt enklere på noen måter, men allikevel ikke til så stor nytte for våre elever. Og i fremtiden, når noe annet imøtekommer de pedagogiske behovene på en bedre måte, så skal jeg gjerne løpe etter den også. Så da til bruken av iPad i spesialundervisningen hos oss på Grevskogen. Grevskogen videregående skole ønsket å gå over til bruk av iPad med støtteundervisningen fremfor vanlige tradisjonelle PC-er. Avdelingen er for tilpasset opplæring og organiseres i 4 grupper og har til dags dato 35 elever. Vi definerer denne avdelingen som arbeidslivs- og hverdagslivstrening. AOT ved skolen vår er egentlig en avdeling organisert med sikte på å gi opplæring tilpasset elevene med spesielle behov og type opplæring behov for annen type opplæring enn skolens øvrige programområder kan tilby. På denne basen har vi elever med individuell opplæringsbehov som krever alternativ opplæring. Ofte er det funksjonshemninger eller omfattende lærevansker som gjør at vi må legge til rette opplæringen annerledes. Alle våre elever har IOP i alle fag. Og for å bedre og sikre den enkelte elevs mulighet for læring. Det individuelle fokuset er absolutt, fordi behovene for opplæring er veldig forskjellige fra person til person. Vi har opplæringsloven, og for elever som får tilpasset opplæring, kan det være en utfordring å få opplæring i digitale ferdigheter. Å fremme tilpasset opplæring og varierte arbeidsområder er et viktig prinsipp som blant annet er nedfelt i opplæringsloven paragraf 1-2 og i kapittel 5. iPad har et brukergjennomsnitt som elevene mestrer og programvare som har et begrenset innhold i forhold til det emnet som tas opp. For elever som trenger begrensninger ved valg av funksjoner i et program, og elever som trenger større grad av visuell kommunikasjon, er bruk av iPad et svært godt verktøy. iPad er samtidig et mer visuelt og intuitivt redskap enn en tradisjonell PC.
vi ønsket å gjennom bruk av læringsbrett å gi et bedre læringsutbytte på følgende områder. Hukommelsestrening, motivasjon for kognitiv trening, opptrening av minnefunksjoner, talebeskjed, og visualisering og kommunikasjonsmuligheter. Vår avdeling på Grevskogen videregående har nå siden våren 2012 utprøvd og etter kort tid startet å bruke iPad som pedagogisk verktøy i det meste av vår undervisning. Allikevel så vil jeg presisere at dette er et verktøy til læring og ikke en erstatning til vanlig pedagogisk arbeid. Så hvordan startet det egentlig opp? I starten hadde vi en begrenset bruk av iPad. Jeg jobber som musikklærer, musikkterapeut på skolen, og begynte å jobbe med et par elever med en privat iPad. Det var da min kones iPad. Erfaringen fra dette ble løftet frem i avdelingen, og vi begynte å se konturene av et verktøy som vi kunne bruke og hjelpe oss i vårt pedagogiske arbeid. Vi tok da et skritt videre. Vi satte noen rammer for prosjektet. Vi gikk til anskaffelse av fire læremaskiner, fire elevmaskiner. Egne elevmaskiner så ville være vesentlig for videre fremdrift, men grunnet økonomi så ville det være vanskelig for oss å få det til med en gang. Så vi prøvde å synliggjøre dette her prosjektet og prøvde å få et samarbeid med NAV. Til dels så fungerte det. Et satsingsområde med bruk av iPad som kommunikasjonsverktøy var et viktig. Vi kunne gå over på den digitale skolen. I tillegg så vi for oss at vi kunne være et kompetanseskole innad i Vestfold. Kommunikasjon med hjem, skole, elev var også et område vi ønsket å se på dette på. Forprosjektet skal vi bare gå litt raskt gjennom hva vi satt opp da. Vi hadde et mål, og det var å prøve ut læringsbrett og som en metode og kommunikasjonshjelpemiddel. Og delmålene våre var opplæring av personalet i iPad. Et av de felles satsingsområdene for den videregående skolen i Vestfold er den digitale skolen. AOT ved Grevskogen ville da høsten 2012 timeplanfeste 2 timer i uken til kompetanseheving vedrørende bruk av iPad i undervisningen. Vi iverksatte dermed en konkret tiltak for å heve kompetansen vedrørende pedagogisk bruk av iPad i tilknytning til opplæring i de grunnleggende ferdighetene. Vi gikk til innkjøp av en rekke forskjellige apper og testet dette ut blant lærerne. Så prøvde vi ut diverse programmer på skolen med enkelte elever. Vi søkte PPT, hadde noe samarbeid der i forhold til anskaffelsen av programvare. Og så var det å implementere det i andre arenaer. Og en av elevene, en spesifikt elev, der ønsket vi og samarbeide med skole og hjem, og samkjøre dette i forhold til iPad som et kommunikasjonsmiddel og for bruk på andre områder hjemme. Hva var hensikten? Jo, utvikle modeller knyttet til elever som hadde språkvansker og vanskeligheter for å uttrykke seg. Det ble da et alternativ til RollTalk, som på den tiden ikke hadde så gode mobile enheter. Vi så det var enklere bruk.
Vi hadde personell og ressurser, og la en plan videre. Materiellet vi hadde var som sagt de iPadene. Vi hadde opprettet et forum med lærere, bundet tid i opplæring. Vi hadde en lærer, det var meg, som var tatt ut 2 timer i uken til å lede prosjektet og til å være en pådriver. Og vi la en plan videre. Gjennomføringen av dette gikk veldig bra, etter vår mening. Og erfaringen og troen på at det var et bra verktøy ble styrket. Vi har da erfart at iPad gir mer konsentrert jobbing. De er morsommere, kule, og det er stas å jobbe med. Elevene får umiddelbar respons, da det er lett å navigere og forstå neste trekk. Det er lett forståelig, bare en knapp, og det er lett å fjerne forstyrrende applikasjoner. Kognitivt svake elever kan bruke iPaden, og følelsen av å mestre ting i seg selv er motiverende. Samtidig er det jo litt ømfintlig for ikke-funksjonell berøring, og det kan noen ganger være problemer med å trykke rett på skjermen. Vi har da gjort noen erfaringer på bruk av iPad. Og etter cirka 3 års tid så vil vi høre litt hva den sterkeste gruppen vi jobbet med, som er stort sett arbeidslivselever, er erfaringene på. Vi ser at det er minimalt med tekst som forsvinner. Det er enklere å lage bøker i forskjellige temaer. Vi bruker mye Book Creator, ta bilder med logo, vise frem noen bøker elevene har laget. Det skal du få se etterpå. Elevenes motivasjon til bruk av iPad er generelt mye større. Mulig det også er på grunn av alle spillene som finnes. Fra tidligere å bruke mye tid på å starte opp datamaskiner, så er iPaden klar til bruk umiddelbart, og vi slipper alle oppdateringer som kommer hele tiden. Så vår påstand, elevene får raskere og i større grad av mestring ved bruk av iPad, siden programmene og appene er enklere og ikke har så mange muligheter. Bøker og presentasjoner som blir laget blir pene å se på. Elevene blir stolte over sitt sluttprodukt. Og det er fint å kunne ta med en iPad på tur, for så å dele bilder til andre grupper. Det er lettere å redigere, morsomt er det også. Og er iPaden ladet opp over natten, så holder den hele skoledagen. Noen av utfordringene vi hadde. Det var lite kompetanse på skolen generelt i IKT-gruppa når det gjaldt iPad. Hadde noen problemer med å betale apper. Det fant vi jo løsninger på. Det fantes ingen flerbrukermuligheter for iPad, så alle elevene hadde samme bruker med de problematikk som det kunne føre til. Vi måtte sette opp et eget iPad, et nettverk på skolen for iPad, for å slippe forstyrrelser, og at elevene måtte logge seg inn med nye passord stadig vekk. Det var å motivere alle lærerne til å ta iPad i bruk. Det skulle man kanskje ikke tro, men å begynne med noe nytt for lærere, det er ikke alltid like enkelt. Alle lærerne måtte læres opp. Vi fikk et firma som heter Rikt Ressurs for IKT. De kom raskt på banen og hadde opplæring både med elever og personell, og dette var kanskje det smarteste vi gjorde. Men hva sa elevene nå sagt etter 3 år? De slipper å skrive forhånd. Alt på ett sted. Lettere å bruke. Lett å ha med seg rundt. At man kan ta bilder med den. Mer konsentrasjon å skrive på iPad. Slippe bøker. Bra spill. Raskere nett. Mye lettere å finne. Det var da arbeidslivselevene. Så hadde vi da med en svak elev, som på hverdagslivselev, uten språk.
Og for vår svake elev fikk vi se at kommunikasjonen begynte å bli mye bedre. Mye mindre utageringer som denne eleven hadde hatt mye av, og det ble mindre og mindre av det. Foreldrene sin uttalelse etter et års bruk var at vi regner dette som en ny tidsepoke i hennes liv. En før og en etter iPad. Før måtte denne eleven alltid underholdes og passes på. Nå kunne hun underholde seg selv, og i større grad kunne hun kommunisere egne følelser og gjøre valg som var forståelige. Ut fra de begrensningene der, så gikk vi da videre. 2013 fikk alle våre elever iPad. Vi kjøpte inn et Apple TV i alle fellesrom. Vi kjøpte inn skrivere som gikk på AirPrint. Vi hadde fått opp et eget nettverk. Vi fikk firma RIK til å komme. De kom og jobbet med våre elever og brukte den som eksempler for å hjelpe lærerne og miljøarbeiderne til å se og oppleve iPad som et nyttig verktøy. RIK var for oss en meget god samarbeidspartner, som var en viktig ledd i at lærerne ble trygge på at dette var et verktøy som var for fremtiden, og som de ønsket å sette seg inn i og begynne å bruke. Og til slutt så nærmer vi oss litt mer. Fra høsten, altså for 14 dager siden, så fikk vi ressurser til å kjøpe inn iPad til alle våre miljøarbeidere. Og vi er vel en rundt 30-35 som jobber på avdelingen. Og alle har nå 1-1 iPad. Det var ikke mulig for oss å starte der, grunnet økonomi. Og vi gikk et løp for å se og vise innad i systemet i Vestfold fylkeskommune at dette faktisk var nyttig. Og etter hvert så fikk vi støtte for det, fordi både IKT-ledelsen og de pedagogiske lederne i fylket så at dette var noe som fungerte og som var til nytte for våre elever. Og i løpet av våren 2016 så skal alle våre iPader inn i et system som heter AirWatch, hvor du kan fjernadministrere iPader. Og vi kan installere, og vi kan sperre tilgang og tilpasse hver enkelt iPad, som vil lette den biten som jeg som pedagogisk arbeider har gjort i alle år, og sette opp alle iPader og gjøre alt klart. Og dermed så er IKT kommet inn på banen og begynt å få opp en kompetanse og er med og server oss slik som de gjør med alle andre elever i den videregående skolen. Så skal dere få lov å se en liten video til. I starten så dere en liten trailer. Vi har da elever som blant annet er på restaurant- og matfag, som jeg sa. De lager vaffelrøre, og gjennom å ha brukt bilder, video, tekst, forskjellige sånne ting, så ble det et prosjekt hvor de da, for å visualisere og bli enda tydeligere på å huske vaffelrøreoppskriften, så skulle alle lage hver sin digitale vaffelrøreoppskrift. Så dette her er en av de.
Så hva egentlig konklusjonen for oss og tankene rundt iPad-bruken videre? Det viktig å påpeke at iPaden i kombinasjon med apps var det vi ønsket å synliggjøre, og det som igjen ville gi elevene våre et nytt og unikt læringsverktøy. Utvikling av nyttige apps i fremtiden så vi på som noe som ville gjøre iPaden enda mer uunnværlig som verktøy for våre elever. Vi mener med dette prosjektet vårt at vi la et godt grunnlag for å utvide bruken av iPad som et digitalt verktøy for elever som trenger stor grad av individuell tilpassning. Vi har fått erfart og tror at bruk av iPad som et digitalt læringsverktøy gir elevene en mestringsopplevelse og en nærhet i mediet som gir økt motivasjon for læring. Som kompetanseskole for tilpasset opplæring ønsker Grevskogen også å knytte kontakt med andre skoler med tilsvarende ønsker og samarbeide også med RIKT. Vi ønsker at flere skoler innen spesialundervisning skal se nytten av bruken av digitalt verktøy som elevene mestrer og håndterer, og som gir mulighet til tilrettelagt opplæring for den enkelte, og for å utvikle erfaring og kompetanse på dette området. Kan jeg bare ha litt vann? Foruten dette ønsker vi å knytte oss til andre som bruker iPad og utveksler erfaring og informasjon. Vi har en lærerstab som ønsker den utviklingen, og har ressurspersoner innad i kollegiet som har interesse og kompetanse til å utvikle det. Den snurra godt inn, den der. iPad har også et potensiale til å gi oss en unik informasjon og kommunikasjon mellom skole, elev, hjem. Vi ser også et potensiale med å bruke iPad til å dokumentere innhold i opplæringen og alminneliggjøre bruken av digitale hjelpemidler. Vi tror at vi kan overføre muligheter for fremtidig bruk når elevstatusen over. Mye av andre spesialprogrammer og maskiner blir fort sendt med og plassert et eller annet sted, for ingen kan dette her. Det knyttet til personer på skolen eller hjelpemiddelsentralen og klarer ikke å bruke hjemme. Dette fører ofte til digital utestengelse for veldig mange brukere. En iPad krever ingen slik spesialkompetanse og kan være et verktøy eleven kan opprettholde i sin digitale kompetanse videre i livet. Så det var de tankene vi har gjort rundt dette. Og kanskje det siste er noe av det viktigste, at de kan ha det med seg videre. Vi skal undervise, og vi skal lære elevene opp til å gå videre i livet på den videregående skolen. Og da må de få med seg verktøy som gjør at de kan fortsette voksenlivet sitt og utvikle seg og ha hjelpemidler som de kan bruke videre.